Jeg bruker jo Windows 7 her. Og i nedlastingen her så har jeg en fil som heter Microbit Smiling Smile to Sad, som jeg også lagde før. Så har jeg en som heter Microbit Smiling Green Hex. For å gå fra det her og dit, så kan du trykke på den, og så trykke på vis i mappen. Men hvis jeg nå høyreklikker på den der, og velger kopier, så her må jeg rulle litt ned, så ser du at under datamaskinen her, så finner du en stasjon som heter Microbit. Så står det G hos meg, det er ikke sikkert en bokstav hos deg. Når du har kopiert det, så høyreklikker du, og så trykker du lim inn. Så lett å se her. Ja, der ser du så vidt. Og da vil det her bli overført til Microbit. Vi skal se resultatet ganske snart. Vi skal bytte til webkamera. Ja, her er vi over på webkameraet mitt, og der ser du at ledningen er koblet til, og det smile-grine-programmet det begynte å kjøre. Det virker med en gang. Så det er hvordan du kan overføre programmet til Microbit.com. Så for å vise at dette vil virke selv om ikke Microbit-kortet er koblet til dataen, så tar jeg først ut ledningen. Og den ledningen sender jo både strøm og signaler inn til Microbit-kortet. Så nå, når det ikke er strøm i kortet, så kan jo ikke kortet gjøre noe. Men for å få kortet til å starte igjen, så trykker du bare på knappen, og da ser du at smile-grine-programmet, det virker fortsatt. Så som